Jeg herfra, og her har vi raketter. Og det jo ikke så rart det. Den polare banen går jo rett over her. Snarvei! 1962. 1962? Ja. Så lenge siden er det de skjøt opp den første raketten. Her, på Andøya. Det var jo lenge før min tid. Så vi kan jo ikke bare gi oss nå. Vet du hvor masse Norge er representert i verdensrommet? Vi har for eksempel laget teknologi som gjør det mulig å se under bakken og lete etter vann på Mars. Vi leverer allerede masse til NASA og ESA. Har du egentlig tenkt på hva som skjer hvis at alle disse satellittene plutselig blir ødelagt? Hva skjer da? Romfartsteknologi blir bare mer viktig. Så jo mer vi kan, og jo mer vi kan gjøre selv, jo bedre rustet er vi for fremtiden. Snart skal vi jo erobre og bygge oss ut i verdensrommet. Og da kan vi ikke basere oss på ressursene fra jorda, for de har vi allerede brukt opp. Så vi må finne og utvinne metaller og alt annet som trengs. Og det som er viktig da, det er å ikke havne bakerst i køen. I Norge har vi aldri nødt oss med å stå bakerst i køen. Vi gjør det vi alltid har gjort. Vi fær først. Det er utrolige muligheter med romteknologi. Vi i Norge er heldigvis opptatt av å dele og ta vare på alle. Men det er ikke alle som er. Jeg synes at vi skal passe på at dette ikke havner i gale hender. Jeg hører de voksne si at vi er litt trege her i Norge. Men det tror ikke jeg noe på. Vi er noen hardbarka jævla, og vi kan snu oss lynraskt om det først trengs. Og nå trengs det. Klokka går. Den viktigste grunnen til at Andøya skal bli framtidens senter for romindustri, er oss. Gabriel, Isfrid, Erika og meg. Dere får ikke lov å gi bort vår mulighet til en bedre framtid til noen jævla hestkuker som ikke klarer å ta vare på den.